Let's pray. Say I'm caught up in a dream. Life will pass me by if I don't know. Side chest. Restart on TC. Dette er da menn mellom 40 og 49. Det er ikke tydelig hvilken ende av plassen de hører hjemme de forskjellige. Da ser vi ut som vi kan kjøre. 1 minutt post-down.
På tredje plass, nummer 121, Jørgen Kristensen fra Haraldsgruppen. Och 20, Ali Reza Al-Bufarci från Stavanger Fitness-team. Det betyder Norges mäster 2013 i bodybuilding mellan 40 och 49 år, Frank Ravn Hansen från Team 24 Fitness.